Så hvis noen er redd for at de nye utslippsfrie ferjene ikke har like god regularitet, så får vi vel svaret nå, gjør vi ikke det? Takk for det. Jeg tror vi kjører på, men vi kjører stille. Elektrisk. Verdens første batteriferje har nå vært i drift siden nyttår over Sognefjord. Teknologien virker. Det har hele tiden vært spørsmål av journalister på nyåret at har det vært nok strøm til å steke sveler, men det har det vært. Det har vært en ny banebrytende teknologi, masse ny teknologi, og fra mange forskjellige leverandører. Teknologien skal spille sammen. Det er som å få et nytt setup, et nytt orkester med ny melodi. Alt må fintunes. Mannskapet og teknologi også må tunes sammen til at dette da skal fungere. Men det med batteridrift er ikke noe nytt. Allerede i 1886 så bygde Siemens det første skipet uten skorstein, som heter. Det var 20 meter langt, hadde plass til 30 passasjerer, var bygd i mahogni. En elektrisk motor på 4,5 kilowatt og batteri ombord. Og man bygde faktisk 200 stykker av de skipene der. Så var spørsmål, hva er motivasjonen for å bygge sånne båter som det er? Jo, imellom Kasse fjell, på grensen mellom Tyskland og Østerrike, så var det også på slutten av forrige århundre et rekreasjonsområde. Og det er rekreasjonsområdet for tyskere som hadde penger for å komme seg bort fra de industriområdene lenger nord, hvor skorstensrøyken lå på bakken. Og når det var rekreasjonsområdet, så var det da ikke lov til å ha noe forstyrrende motordrift på disse sjøene her. Skal man komme seg frem, så måtte man ro. Men da Siemens kom frem til ideen, ok, vi har batteridrift på båtene her. Det var 200 stykker som ble bygd da i de nærmeste årene, og det er et nytt bilde, og den er også batteridrift. Så liksom fra derifra til her, alle de gangene jeg har vært i Geiranger, på sommerstid, så har da dieselrøyken ligget tjukt mellom fjellsidene. Så mitt spørsmål er det, hvis Geiranger ligget i Tyskland, har vært lov til å operere sånn da i våre fine fjorder? Det stiller jeg et stort spørsmålstegn bak med. For å komme litt videre, så i 2014 så bistod vi Scandlines med ombygging av 4 store jernbaneferjer som går mellom Danmark og Tyskland, mellom Rødve og Fotgarden, til å hive ut en dieselmotor med tilhørende utstyr på 95 tonn. Der putter vi en batteri og elektroteknisk utstyr som var utviklet og produsert i Trondheim. De ferjene her, de lades ikke i Frøland, men ved samspillet mellom batteriet og de eksisterende dieselmotorene og sørge for at dieselmotorene der går optimalt, vips, så sparer man da 5000 liter diesel i året på ferjene der. Scandlines har også gått offentlig ut og sagt at de reduserer også vedlikeholdskostnadene med 40% ved å ha hybriddrift. Så her er da, så langt er det da verdens største hybriddrevne fartøy som er i drift. Og vi har også 2 andre oppdrag også til Scandlines som ville komme i drift neste år på litt andre fartøy. Så i 2013 så ble verdens mest miljøvennlige offshorefartøy levert til Haugesund-rederiet Østensjø. Østensjø var det første rederiet som var villig til å satse på den nye teknologien som vi da utvikler og produserer i Trondheim. Det er konvensjonelle dieselmotorene våre, men vi styrer dieselmotorene på en sånn optimal måte at de har da en optimal forbrenning når de er i drift. Og med optimal forbrenning gir også mindre utslipp og mindre reduksjon av drivstoff. Så ved å kjøre dieselmotorene på en ny måte styrt av elektrotekniske utstyr våre, så reduserer vi drivstoffforbruket med 20%, og NOx-utslippet på dieselmotorene er redusert med 80%. 80% reduksjon er også lavere faktisk enn du får både med dual fuel og med gassdrift. I tillegg har også det skipet her også batteri-hybriddrift. Og rederiet her også sparer store kostnader på vedlikehold.
Og i tillegg til det, så 60% av operasjonstiden, så hører du faktisk ikke at du har dieselmotorer i maskinrommet, i og med at det går på såpass lavt turtall. Det var snakket om også at fergene i Hordaland var 27 år gamle. Det er så mange ferger i Norge, at det er et stort problem å telle hvor mange ferger det er. Statens statistiske sentralbyrå sier at det er 197 ferger i Norge. Serio sier at det er 270. DNV sier at det er 430. Statens vegvesen sier det er 181. Så vi har da gått ut i den mulighetsanalysen vi gjorde sammen med Bellona. Så gikk vi ut ifra da 180 ferger som går på 111 samband. Og som så gjennomsnittsalderen er 27 år. Så transportmiddel 1970. Volvo Amazon var min første bil. Men den bilen der, den er torva for lenge siden. I de årene jeg hadde, så klarte jeg aldri å få den bilen der til å gå under 1 liter på mila. 1970 så hadde man tilsvarende sånne busser som her. Jeg tror ingen av Hordaland sine 900 busser i dag ser ut som det her. Men mange år i ferger ser ut som her. Og vi har 50 ferger som er eldre enn 40 år, men ferger her er fra 1970. Og fortsatt i drift. Så den analysen vi har gjort, sammen med Bellona, så har vi da sett på alle de 111 fergesambandene. Vi har erfaring over fra Ampere, og med hensyn til strømforbruk, ladekapasitet, vi har gått inn på alle fergene her og sett på hvilken størrelse de har, hvilket dieselmaskineri, etc. Og beregnet både drivstofbruk og slike. Og det vi har kommet frem til at det er økonomisk lønnsomt å sette inn batteridrift på 61 samband med til sammen 84 ferger. Vi har lagt en grense på at overfartstiden er mindre enn 35 minutter. Men det kan jo sette seg også for noen fergestrekninger være både 40 og 45 minutter. Og sagt ok, 20 minutter daglige turer, har du færre daglige turer, så er det klart at det blir et lønnsomhetsspørsmål. Så for 32 samband, med 43 ferger, så er det da økonomisk lønnsomt å ha hybriddrift. Men da også gjerne med plug-in hybrid, det vil si at du da også lader fra land, tar med noe av energien du trenger i batteriet, tar med og lar den resterende energien du trenger da bli produsert av en diesel eller en gassmotor, etc. Men du da også da kan ha en plug-in hybrid på det. Det gjør det enda mer lønnsomt. Og det har da overfartstid lenger enn 35 minutter. Så, miljøeffekten. Vi har som sagt beregnet det forbruket på alle de fergene som er drift. Man får da store tall. De 84 fergene, de forbruker 89 000 liter tonn diesel. Det er et så stort tall at man ikke da skjønner hva det er. Men hvis du omregner det, så er det faktisk da en kolonne av 2700 trailere som er 19 meter lang, med 1 meter avstand, som går fra Stortinget til Gardermoen. Det er en tankelkolonne der, med drivstoff, som de 84 fergene trenger per år. Og da heller ikke da årsforbruket med at for de 2700 trailerne, det er ikke et andre regnestykke. Og i tillegg, så driver ikke noen nag til de sjåførene som må balansere mellom den smale avstand mellom gullstripa og kvittstripa på mange veier i Norge, men de sjåførene på 2700 lederne har selvsagt store utfordringer med å komme seg helberget fram og til. Så det er da det energiforbruket alle de fergene har behov for. Så, for å da bringe dere videre, så er miljøeffekten. Som sagt, med erfaringen vår her, den er da, vi har basert våre beregninger på at alle de 84 fergene bygges aluminium. En ferge aluminium har mindre vekt, men da koster i hvert fall 20% mer. Vi har tatt også hensyn til alle de merinvesteringene, forhold til også en konvensjonell ferge. Vi har sett også på vedlikeholdskostnader, på en batteriferge, på konvensjonell ferge, og det gir da et samlet resultat på 300 millioner per år, så lønnsomt er det. Hvis man bytter ut alle de 84 fergene med batteridrift. Så energiforbruket,
De trenger da 240 gigawatt-timer per år. Det er også et stort tall. Ja, hva er det da? Jo, det er faktisk bare 0,002% av Norges kraftproduksjon i dag. Så kan man stille litt videre på det. Jo, hva er det da? I det vindfeltet som er på norskekysten, så vil da 24 vindturbiner produsere den elektriske energien på årsbasis som de 84 ferjene trenger. For å sette litt i perspektiv, store tall, ned til 24 vindturbiner. Så har vi også da sett på de riksveissambandene, nye riksveissambandene anbudene som skal komme ut. 12 kommende samband som skal oppstarte i 2018 og 2020. Der er ferjene da en gjennomsnittsalder på 16 år. Vi har beregnet at det er 22 ferger som det er lønnsomt med batteridrift. De 4 resterende ferjene har for lang avstand, årfartstid, så der bør man bruke da hybriddrift, eller helst gjerne da plug-in hybrid. Og de 22 ferjene der, de da slipper ut 83 000 tonn med CO2. Og det samme lønnsomhetsanalyser, med merinvesteringer, med batteridrift, nettstruktur, infrastruktur på land, med lading, vedlikeholdskostnader fra til etc., gir et samlet årlig resultat på 100 millioner, hvis man da bytter til alle de 22 ferjene da til ren batteridrift. Den hopper over. Så skal jeg hoppe litt skritt videre. Så her er et bilde fra New York i 1900. Så hvor er bilene her? Det er bare hester. Så switcher over til 1913. Hvor er hestene? Ingen. Så i løpet av 13 år så forsvant hestemøkka fra gatene, og det kom eksoslos i gatene. Jeg vil påstå at i 2013 så er broparten av de bilene der elektrisk. Så når man snakker om biler, og en stor debatt i dag også, så heller ikke, etter mitt syn, biodrivstoffløsninger. Hvis man i dag skal sørge for at alle amerikanske biler skal drives på biodrivstoff, produsert på soyabønner, da trenger man hele USAs areal til å produsere soyabønner, for å produsere biodrivstoff. Men da er ikke plass til veier. Så da har man også en stor utfordring, og det vil gjøre det også til at den globale oppvarmingen går løpsk. Det blir flere sultne munner mettet, og hvorfor skal man da la de rike få lov til å fylle opp tanken med den type drivstoff når man trenger så vanvittig mye areal? Så over til avslutningsvis. Ampere går lydløst og lønnsomt og miljøvennlig av fjorden. Siden nyttår så har Ampere tilbakelagt langt over halvparten av strekningen rundt jorda langs ekvator. Så jeg tror med det kan man også bekrefte at teknologien fungerer. Så fremtiden, den har vi sterk tro på, blir elektrisk. Takk for meg.